Samleplassen organiseres slik at mottagende avdeling er rettet mot skadestedet. Alle pasientene som kommer fra skadestedet, enten disse må bæres eller er oppegående, skal innom mottagende avdeling for registrering. I samleplassens mottagende avdeling registreres samtlige pasienter fortløpende etter hvert som de kommer. Passer du på den og fri luft her? Nå skal jeg gå tilbake og fortsette å behandle. Nei, jeg haster. Tar vi av sko på det? Gjør det? Snart også på oss. Ja. Sett ned. Det en åpen utgave, åpen skade. Når de skadede ankommer mottagende avdeling skal det utføres undersøkelse av tilstand, prioritering, registrering. Undersøkelsen blir på selve skadestedet ofte prioritert for høyt. I mottagelsen må man derfor systematisk vurdere pasientens respirasjon og sirkulasjon og raskt vurdere pasientens behov for omgående behandling. Det er derfor nødvendig med en mest mulig korrekt prioritering. Denne sorteringen av de skadede krever solid erfaring i akuttmedisin. Ofte må fagleder sanitet utføre dette selv, inntil annen kompetent lege kan overta. I mottagelsen fylles ut en skadelapp påskrevet registreringsnummer og prioritet for behandling på samleplass. Hvis samleplassen ligger i nærheten av skadestedet, vil det kunne komme et rush av pasienter hvis bærekapasiteten er god. I slike tilfeller er det nødvendig med en omgående ekspedering videre. I mottagende avdeling vil skadede med fortsatt truet respirasjon og sirkulasjon vurderes som kritiske. Disse forflyttes direkte til resusciteringsfeltet hvis ikke tilstrekkelig behandling allerede er igangsatt på skadestedet. Er tilstrekkelig behandling igangsatt, flyttes den skadede direkte til post 1, haster. I hasterposten bør arbeidet ledes av kompetent lege eller erfaren spesialsykepleier. Kun pasienter som er ustabile i respirasjon og sirkulasjon skal transporteres hit. Målsettingen i hasterposten er derfor raskest mulig å opprettholde og stabilisere respirasjon og sirkulasjon. Nødvendige tiltak på denne posten vil som regel være å gi oksygenbehandling, utføre kunstig ventilering om nødvendig, infusjonsbehandling, medisinering og eventuelt thoraxdrenasje, perikarddrenasje ved hjertetamponade. Den første timen etter en masseskade vil det hvert annet minutt omkomme pasienter hvis det ikke sikres stabil respirasjon og sirkulasjon. I resusciteringsfeltet som bør plasseres i nærheten av mottagelsen, transporteres pasienter som har livstruende svikt i respirasjon og sirkulasjon, og hvor tilstrekkelig behandling ikke er iverksatt ute på selve skadestedet. Ja. Hva er det passet på? Ja. Se her, ja, det er en sånn. Hæ?
I kan-vente-posten plasseres alvorlige skader som er foreløpig stabile i respirasjon og sirkulasjon. Her utføres nøye overvåking av vitale funksjoner, og sirkulasjonssvikt forebygges. Hei, påpeske, var det han sa. Påpeske? Har du hatt kontakt med han? Hun svarer dårlig. Svarer dårlig? Sløv blir verre, altså. Blir verre. Ja, er det man... Ja. Behandlingen blir i prinsippet den samme som i hasterposten, med infusjon, oksygen og smertestillende etter behov. Ved mottagelsen er den første vurdering av de skadede nødvendigvis rask og overfladisk. Det er derfor behov for revurdering av pasientene for eventuell omprioritering. Sånn, bare pass på disse her, vi må vente dem. Så går det. På må-vente-posten plasseres pasienter hvor skadetypen ikke påvirker respirasjon og sirkulasjon. Det er altså skader som ikke vil forårsake svikt i viktige organfunksjoner. Typiske skader på en slik post er benbrudd hvor pasienten trenger å ligge og deretter ambulanse. Pasienter med overfladiske skader bør aktiviseres. Hvis de er sterkt medtatte, kan de eventuelt legge seg ned, hvis de kan få fysisk og psykisk nærhet. De bør holdes sammen og evakueres for å få katastrofepsykiatrisk hjelp. Alle bårepasienters fiende er imidlertid nedkjøling. Ja, litt kjølig? Ja, greit. Da skal du få en hypak her, så blir det varme i hele posen din. Så pakker vi en etterpå, så. Sånn. Oppsatt. Det blir varmere nå, bare det får litt fyr i seg, så går det bra. Ja. Gni beina dine litt også, for vi... Så. Greit. Hjelper det? Ja. Det er godt det. Ta litt tid før det begynner å varme, så er det godt og varmt etterpå. Ja. Fint det. Leder innbringertjeneste, da operativ ledersanitet, over. Bare. Når du prioriterer mannskapen der nede nå, sørg for å få sendt ut ambulansepersonell, slik at de får bemannet ambulansene sine for videre evakuering til sykehus. Over. Det er mottatt. Takk, slutt. Stemmer det? Ja. Vær beskade. Da tror jeg vi sender første pasient. Faglig sanitet, leder avlevering. Vi har en pasient med en alvorlig bullskade som er stabilisert nå. Dette er leder avlevering, mottatt. Jeg sender bort ambulansepersonell. Mottatt. Tolken. Kom igjen. Pasienten ligger der ute. Kontakt fanglegen kan ta. Stabilisering. Avleverende avdeling er en del av samleplassen og er en særdeles viktig funksjon i evakueringskjeden. Avdelingen bør stå i direkte kontakt med AMK-sentral eller indirekte med den lokale redningssentral hvis denne er opprettet. I avleverende avdeling foregår utregistreringen av de skadede, og det videreformidles også til hvilket sykehus den skadede skal transporteres. AMK, det er leder avleverende. AMK svarer.
Oppmeldt dårlig hodeskade, respirasjonsproblemer. Hvor sendes pasienten? Pasienten sender vi til Ullevål sykehus. Det må da slutt. Ja, kunne jeg. Ja. 3-4. Klarer du den unna ditt? Pass på den der ledningen der. To. Og den går til Ullevål. Ja, greit. Legehelikopteret er et raskt og effektivt transportmiddel som i katastrofesituasjoner kan brukes til livstruende tilstander hvor et snarlig kirurgisk inngrep er eneste mulighet for å redde pasienten. De kan også benyttes for å transportere medisinsk personell og utstyr og for å rekognosere et skadested. AMK-sentralen skal stå i direkte kontakt med omkringliggende sykehus. Når avleverende avdeling oppgir hva slags skade som er klar til å transporteres, må AMK-sentralen sende pasienten til det sykehus som har mulighet for å behandle denne type skade. Dette er svært viktig. For eksempel er det ikke alle sykehus som kan behandle større bryst- og hodeskader. Avleverende avdeling bør ledes av et erfarent ambulansepersonell som behersker alle typer sambandsmidler. Det er viktig med detaljerte kunnskaper om den praktiske ambulansetjenesten. Leder for samleplass kan inneha denne funksjonen inntil mer hjelp ankommer. Det er i utgangspunktet ikke meningen at det skal samles såkalt transportdyktige pasienter i samleplassens avleverende avdeling. Ambulansepersonellet skal selv gå bort og hente den skadede i samleplassens forskjellige avdelinger. Leder for avleverende avdeling må stå i god kontakt med de ulike postene på samleplassen, slik at evakueringen går problemfritt. Fagleder sanitet bestemmer i utgangspunktet når pasienten skal transporteres til sykehus og hvilke transportmiddel som skal benyttes. Fagleder sanitet må derfor hele tiden visitere de skadede og lede medisinsk behandling. AMK, det er leder avleverende avdeling. AMK svarer. Ny skade kommer hit mot avleverende. Det er en bukskade. Bevisstløs og har respirasjonsbesvær. Hvor skal den sendes? Over. Den bukskaden kjøres til Rikshospitalet. Sender vi til Ullevål sykehus. Mottatt, slutt. På siden, Ole. Her var det en lege med, var det ikke det? Jo, jeg driver. Ambulansepersonell har i moderne redningstjeneste en sentral plass i ledelsen av et sanitetsapparat ved større ulykker og katastrofer. Med ambulansepersonellets daglige rutine i ulykkesarbeid utenfor sykehus, er de ofte vel forberedt til å gå inn i lederfunksjoner i sanitetsapparatet. Det er den daglige rutine i ambulansetjenesten og annen akuttmedisinsk beredskap man må bygge ut ved større ulykker og katastrofer. Enhver katastrofeplan må derfor ta utgangspunkt i dette. Faglederorden, det er leder avleverende. Ja, faglederorden. Det er nå behov for flere ambulanser på avleverende avdeling. Har du noen å sende? Over. Ja, vi har to ambulanser klare.
Send dem bort hit til avleverende avdeling.